Dette er oksen 12064, Jo Onstad P. Oksen kommer fra Trude og Joar Onstad i Skjetten i Skedsmo kommune i Viken. Det er en kollaokse, og derfor har den en P i navnet, som står for Pold. Far til oksen er 11819 Onstad, som er levert av samme oppdretter. Og morfar er vikingrød oksen 23014 VR Udin. Oksen den har høy avlsverdi og har mange gode kvaliteter. Og den er spesielt god på melk, lynne og jur. Og av juregenskapene så er det jurdybde og jurfeste som utmerker seg spesielt positivt. Oksen har ingen tydelige svakheter, men er ikke så sterk på bein og kan gi avkommet litt tettsittende bakspener. Men det er en veldig flott okse.